eventyret om hjertelyset som sluknet. Det var en gang i et rike mellom fjell, som glitret som sølv og skoger som sang i vinden. Et lite land kalt Luminara. I dette landet bodde mennesker som bar små lys i brystet. Hjertelys. Disse lysene var ikke laget av ild eller magi, men av kjærlighet, varme ord, gode handlinger, nærhet, ærlighet og håp. Så lenge kjærligheten fløt mellom folk, skinte lysene sterkt. Men når kjærligheten ble glemt, ble lysene svakere. Den dagen alt ble mørkt. En vintermorgen våknet Luminara til noe ingen hadde sett før. Hjertelysene begynte å slukne. Det startet med små flammer som blaffret, så ble de til glør. Og til slutt mørke folk ble redde, de kranglet, trakk seg unna hverandre og trodde at lyset var borte for alltid. Midt i dette bodde en ung jente ved navn Mira. Hun var kjent for å være modig, men også for å føle alt sterkt. Da hennes eget lys ble svakt, kjente hun en tomhet hun aldri hadde kjent før. Det var som om verden mistet fargene. Men Mira nektet å gi opp. Mira reiste for å finne påfyllet. Mira bestemte seg for å finne ut hvorfor kjærligheten var blitt tom. Hun pakket en liten sekk, tok med seg en lykt som fortsatt glødde svakt, og dro ut i skogen. På reisen møtte hun 3 vesener. En gammel ugle som sa: kjærlighet dør ikke, den blir bare glemt. En rev som hvisket: når hjertet er tomt, må man fylle det ikke med det man ønsker å få, men med det man velger å gi. En eldgammel hjort som brummer: ingen kan bære lys alene. Lys tennes i møte med andre. Mira forstod at hun måtte finne kilden. Et sang som sa at kjærligheten kunne fornyes der. I kilden som speiler sannheten. Etter mange dager kom hun til en innsjø så stille at den så ut som glass. Dette var kilden, men den var ikke magisk slik eventyr pleier å være. Den var ærlig. Da Mira så ned i vannet, så hun ikke bare seg selv, hun så alle øyeblikkene hun hadde glemt. De gangene hun hadde vært for rett til å si hva hun følte. De gangene hun hadde ventet på at andre skulle gi henne kjærlighet først. De gangene hun hadde holdt tilbake varme ord. De gangene hun hadde latt stillhet bli til avstand. Kilden sa med en stemme som var både mild og mektig: Mira knelte ved vannet og lot tårene falle. Da hun reiste seg, glødde hjertelyset hennes igjen. Ikke sterkt, men klart. Skylyset som smitter. Da Mira kom tilbake til landsbyen, begynte hun å gjøre små ting. Hun hjalp en gammel mann med veden hans. Hun besøkte en venn hun hadde mistet kontakten med. Hun sa unnskyld der hun hadde vært hard. Hun ga komplimenter uten å holde igjen. Hun lyttet når noen trengte å snakke. Hun delte varme ord selv når hun var sliten. Og noe merkelig skjedde. Hjertelyset hennes tente andres lys. En etter en begynte flammene å gløde igjen. I Luminara, ikke fordi noen fant en magisk løsning, men fordi kjærlighet ble valgt igjen og igjen. Er sannheten Luminara aldri glemte igjen? Til slutt lærte folket i Luminara noe som ble skrevet
inn i deres eldste bok. Og slik levde de videre, med lys som blafret, noen ganger svagt, noen ganger sterkt, men aldri helt slukner igjen, for de visste nå hvordan de skulle fylle det. Eventyret om hjertelyset som sluknet. Det var en gang i et rike mellom fjell som glitret som sølv, og skoger som sang i vinden. Et lite landkart, Luminara i dette landet. Både mennesker som bar små lys i brystet, hjertelys. Disse lysene var ikke laget av ild eller magi, men av kjærlighet, varme ord, gode handlinger, nærhet, ærlighet og håp. Så lenge kjærligheten fløt mellom folk, skinte lysene sterkt. Men når kjærligheten ble glemt, ble lysene svakere. Den dagen alt ble mørkt. En vintermorgen våknet Luminara til noe ingen hadde sett før. Hjertelysene begynte å slukne. Det startet med små flammer som blafret, så ble de til glør, og til slutt mørke. Folk ble redde, de kranglet, trakk seg unna hverandre og trodde at lyset var borte for alltid. Midt i dette bodde en ung jente ved navn Mira. Hun var kjent for å være modig, men også for å føle alt sterkt. Da hennes eget lys ble svakt, kjente hun en tomhet hun aldri hadde kjent før. Det var som om verden mistet fargene, men Mira nektet å gi opp. Mira nekte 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 å gi opp. Mira bestemte seg for å finne ut hvorfor kjærligheten var blitt tom. Hun pakket en liten sekk, tok med seg en lykt som fortsatt glødde svakt, og dro ut i skogen. På reisen møtte hun 3 vesener. En gammel ugle som sa: kjærlighet dør ikke, den blir bare. En rev som hvisket: når hjertet tomt, må man fylle det. Ikke med det man ønsker å få, men med det man velger å gi. En eldgammel hjort som brummer: ingen kan bære lys alene. Lys tennes i møte med andre. Mira forstod at hun måtte finne kilden. Et sang som sa at kjærligheten kunne fornyes død. Og kilden som speiler sannheten. Etter mange dager kom hun til en innsjø så stille at den så ut som glass. Dette var kilden, men den var ikke magisk slik eventyr pleier å være. Den var ærlig. Da Mira så ned i vannet, så hun ikke bare seg selv. Hun så alle øyeblikkene hun hadde glemt. De gangene hun hadde vært for redd til å si hva hun følte. De gangene hun hadde ventet på at andre skulle gi henne kjærlighet først. De gangene hun hadde holdt tilbake varme ord. De gangene hun hadde latt stillhet bli til avstand. Kilden sa med en stemme som var både mild og mektig: Mira knelte ved vannet og lot tårene falle. Da hun reiste seg, glødde hjertelyset hennes igjen. Ikke sterkt, men klart. Lyset som smitter. Da Mira kom tilbake til landsbyen, begynte hun å gjøre små ting. Hun hjalp en gammel mann med veden hans. Hun besøkte en venn hun hadde mistet kontakten med. Hun sa unnskyld der hun hadde vært hard. Hun ga komplimenter uten å holde igjen.
svarte lyset hennes tente andres lys. En etter en begynte flammene å gløde igjen. Illuminara, ikke fordi noen fant en magisk løsning, men fordi kjærlighet ble valgt igjen og igjen. Sannheten Luminara aldri glemte igjen. Til slutt lærte folket Illuminara noe som ble skrevet inn i deres eldste bok. Og slik levde de videre med lys som blafret, noen ganger svagt, noen ganger sterkt, men aldri helt sluknet igjen. For de visste nå hvordan de skulle fylle det.